Da begynner vi OFO Vulgata Spent Spinner. Spent... ja, jeg bruker egentlig samme krok, Tempco 110 og brun vindtråd. Det blir som med både Lepton og klekkeren og dønn på Vulgata, at jeg prøver å bruke de samme materialene mest mulig. Da. Ser ikke noen grunn til å bytte så mye. Da binder vi vindtråden bak til krokspissen. Og så bruker vi da, så har vi lagd litt flere av de bakre opp halvpartiene som vi lagde til dønn. Lag gjerne en... et dusin sånne da, når du først skal sette deg ned og begynne, så har du det klart. Går det litt fortere. Så fester vi den inn. Bretter litt ned. Jeg har prøvd å lage de litt bredere da, sånn at selve avtrykket, eller sånn som flua vil se ut underfra, at den ser litt fyldigere ut, selv om den er syltig nå, på grunn av at det bare er hekkel. Så, sånn, justerer litt og binder inn. Og klipper av. Sånn, bare binder inn så det blir litt jevnt her. Så dubber vi med den samme dubbingblandingen jeg har laget, da 2.15.17, eller sort, lys, oliven og ja, litt sånn mellombrun. Gjør det på samme måte som med all dubbing. Kanskje gjenta det, at du, når du dubber, så lag et litt sånn, prøv å dra det ut litt sånn det blir sånn jevn teppe. Da er det litt lettere å få jevnhet på selve dubbingen, og så ta gjerne litt mindre dubbing enn det du tror. Det ser så lite ut når du holder det i hånden, men når du begynner å dubbe, så er det som regel mer enn nok. Så samme da, så dubber vi inn, prøver å få et litt jevn overgang da, sånn fra tynn til tykk, rett og slett. Så det blir pent, og så gjør jeg sånn som jeg gjorde med dønnen, at jeg lager en sånn ørliten ribbing med vindtråden. Jeg synes det blir ganske pent. Sånn. Til vinger så bruker jeg da organza. Jeg synes egentlig at organza er det beste materialet til spent spinner, uansett hva du lager egentlig, og det kommer egentlig at jeg synes at de andre materialene blir for kraftige. Organza er veldig tynt og pent, og med luftbobler som legger seg da på vannet, så synes jeg det ser veldig naturlig ut. Du kan jo prøve selv å legge en flue med organza-vinger i et vannglass eller noe, og se underfra, så ser du litt hvordan det blir seende ut. Rett og slett, jeg liker å ha veldig tynne vinger også, så noe sånn som dette kanskje. Og så legger du da bare organzaen på tvers over sånn, og legger to litt løse tørninger, altså hvis du tar for hardt nå, så bare bøyer alt seg. Og så tar du forsiktig i 8-tall. Og binder inn vingen, eller vingene. Så de sitter godt. Sånn. Så klipper vi på lengde. Da samler du bare begge vingene, sånn at du slipper å drive og justere og se om du er like langt eller hvor langt og så videre. Og så omtrent som kroppslengde, kanskje litt kortere. Sånn. Da står de pent sånn ut. Prøv kanskje å spre de litt også. Det er sånn, og så bruker vi da den samme dubbingblandingen til thorax.
Legger inn så det blir jevnt og pent. Sånn. Og så dubber vi da også i litt 8-tall da. Fordi, i hvert fall i starten, så får det sånn jevn, fin overgang fra bakkroppen. Sånn. Og så kanskje et par litt lenger frem også. Sånn. Et lite hode. Og vippfinisher. Det er vel kanskje ikke verdens peneste spenstbinde, men den er ganske lett å binde. Det tar kort tid, og holdbar. Jeg synes det er viktig, altså at man har fluer som tåler en støyt. Slipper man å binde så fryktelig mange også, kanskje. Hvis man ikke har lyst til det, da. Så sprer vi vingene. Sånn. Veldig greit mønster, skaper god silhuett på vannet og fungerer godt. Ofa Vulgata spent spinner.